Ruben Alte, i en alder av 23 år, så velger du å legge opp. Hva er begrunnelsen på valget ditt? Nei, jeg har slitt med motivasjon og at det ikke er like artig å gå på trening, sånn som det var når jeg var litt yngre, da. Og så jeg ser, ja, eneste utveien er vel å tenke på livet etter fotball, og ja, og da velger jeg å gi meg mens leken er god, så ikke, ja, rett og slett. Nei, det blir jo start å tenke på utdanning og få seg jobb og ja, og leve det vanlige liv. Så ja, ser egentlig frem til å få legge fotballen litt på siden og tenke litt på andre ting. Nei, det er jo det at man har det så jævlig artig, ja, når man spiller fotball og at man får mye kompiser, og man reiser, og man opplever mye. Og så, etter jeg kom til Ranheim, så har jeg vokst mye som person og som fotballspiller, da. Så det er mye jeg tar med meg. Ja, jeg må si, da jeg først fikk A-kontrakt med Ranheim, og da jeg scoret mot Stabæk, det er det jeg tar med meg. Ja, det blir jo et tomrom å fylle, men heldigvis har jeg kompiser som ikke driver med fotball, og så det blir, ja, får mer tid til dem og den biten der, da. Kommer du til å gå på Ranheims kamper fremover? Ja, det vil jeg tro.